Ja, takk for det. Da det siste man ut. Jeg fastholder at det fremdeles folket. Jonas Bals, vær så god. Ja, jeg noe litt mer erbødig selv. Først alt, tusen takk for at jeg... Ja, nettopp. Hører du meg nå? Det må du spørre andre om også, men du må bare... Ja. Det skal jeg gjøre. Skal prøve. Ja, først alt, tusen takk for invitasjonen. Arr er jo et tidsskrift jeg også har fulgt veldig lenge, helt siden jeg begynte på videregående skole. Så det en stor ære å bli invitert til kveld. Samtidig er det litt skremmende å bli invitert til et 5-årsjubileum for et tidsskrift som jeg nesten har fulgt fra starten. Det gir noen perspektiv på livet. Jeg tenkte jeg skulle begynne litt personlig, for jeg står jo oppført som selvakademisert arbeider i dette programmet, og det synes kona mi var litt flåsete, så jeg lovte henne at jeg skulle presisere hva dette betydde. Det betyr ikke at jeg ikke fikk hjelp av universitetet til å bli akademiker, for det gjorde jeg så definitivt. Det sikte bare til at jeg ikke var en akademiker som selvproletariserte meg, at jeg ikke er en sånn spøkelse fra fortida. Og det er rett og slett så enkelt at jeg begynte å følge kveldsforelesninger sammen med en jente jeg var sammen en gang, som skulle ta exfil. Da ble jeg med på det. Og så ble jeg smått om sen student, jeg også, og endte opp med å ta master i København, etter å ha tatt et mellomfag i idéhistorie her i Oslo, mens jeg bodde i utlandet. Det var fortsatt mulig å gjøre sånn før. Og det var en veldig liten sånn nyttetenkning jeg gjorde det. Når jeg begynte å studere idéhistorie, så tenkte jeg at eneste grunn til å gjøre det er at jeg får lest alle de bøkene som jeg aldri kommer til å få lest på noe annet vis. Og det fikk jeg jo. Det er jeg takknemlig for. Så litt om selve problemstillingen, som flere av innlederne før meg har problematisert. Er det sånn at akademikere har et særskilt samfunnsansvar? Altså har de et ansvar som andre ikke har? Og noe av det som gjør det spørsmålet litt vanskelig, synes jeg i hvert fall, det er at mange akademikere besitter en type kunnskap som ligner mistenkelig mye på det man med et lån fra den nylig utkommende antologien utgitt av, der Nils Rune Langeland er redaktør, som man kaller politisk kompetanse, altså kunnskap om områder som vi ønsker at alle egentlig engasjerer seg i. Og nå er det ikke noe mål at sosiologer skal kunne våtromsnormen, eller at idehistorikere skal forstå bærende konstruksjoner, men alle ønsker at mureren og tømreren skal være politisk engasjerte. Og i et demokrati så teller jo deres meninger like mye, i alle fall teorien, som filosofens eller samfunnsviteren. Men tolker man dette her radikalt antielitistisk, sånn det finnes krefter i samfunnet vårt som har en tendens til å gjøre, så fritar jo det akademikeren fra å ha et særskilt ansvar. Og da er man over på det Katrine snakket om, som at ja, det er jo bare en hvilken som helst jobb på linje med alle andre mulige jobber. Og det mener i hvert fall jeg at det er helt feil. Jeg mener at akademikere har et særskilt ansvar for å bruke fagligheten sin i det offentlige ordskiftet, og da selvfølgelig ikke som hersketeknikk, som andre har berettet om at akademikere kan ha en tendens til, men som kunnskap. Og da kunnskap i hvert fall forstått på minst to måter. For det første i svært snever forstand, altså ved å formidle det man har vært så privilegiert, at man har fått 10 år ressurser til å lese seg til, men også i vi-forstand, og da både i form av bidra med over- og etterprøving av oppfatninger, og også ved å fastholde og kjempe for at de idealene og normene som er knyttet til vitenskapelig praksis, forblir styrende innenfor universitetet som institusjon. At det er universalisme, uavhengighet, kollektivisme som forblir regulative ideer, sammen med den kritiske og argumenterende holdningen. Disse regulative ideene har jeg lånt fra Slagstad, som igjen har lånt dem fra Robert Merton, som skrev om dette her i 1942. Og Slagstad påpeker jo helt riktig at disse regulative ideene ikke alltid følges i praksis, og at de ofte kan perverteres. Men, som han sier, så er ikke det et argument mot idealet. Det er bare et argument mot perverteringen. Og uten idealet så vil man heller ikke kunne registrere perverteringen som pervertering. I et intervju med Minerva så har Thomas Hylland Eriksen blitt utfordret på dette spørsmålet. Og han endte opp med et litt sånn tafatt svar, synes jeg. Han sa at han håpet at om ikke annet så kan vi i hvert fall bidra med en liten dråpe kompleksitet. Nå synes jeg at beskjedenhet er svært kledelig, kanskje særlig for Thomas Hylland Eriksen. Men spørsmålet er altså om ikke dette er for beskjedent som program. I et samfunn som vårt så er det veldig lett å ta ting for gitt. Det være som det er tariffavtaler, velferdsgoder,
demokratiske rettigheter, eller det Slagstad har kalt vitenskapens kollektive liberalitet. Men om vi ser rundt oss på kontinentet som omgir Norge, så mener jeg at situasjonen i Europa burde ryste oss ut av sånne vrangforestillinger. Det er ingenting som er vunnet for alltid, og det er ingenting som bør tas for gitt. For første gang siden 2. verdenskrig så har vi noen nazister som deltaker i en regjering ute i Europa. For å lane uke siden så knivstakk svenske nynazister. Ja, bra du. Ja. Jeg skjønte den kunne tolkes dobbelt. Ikke intendert. Men for halvannen uke siden så var det også, skal vi ikke lenger bort enn til Sverige, for å finne svenske nynazister som knivstakk en gruppe unge demonstranter etter at de hadde gått i 8. mars-tog. Og en av dem overlevde bare så vidt det var. Og flere av disse nynazistene har kobling til Ukraina, det selvsamme landet hvor det nå sitter nazister i regjering. I mange europeiske land fosser populistiske partier fram. De kommer til å få stor framgang ved parlamentsvalget nå i mai. Og samtidig så ser vi at velferdsstaten i flere land er i ferd med å bli demontert. Hver fjerde europeer mellom 15 og 24 år er nå arbeidsløs. Og av dem som har jobb så er 42% ansatt i midlertidige stillinger. Jeg har selv besøkt venner og møtt fagforeningskammerater fra mange land i Europa de siste årene. Og selv om vi innimellom minner hverandre på her i Norge at vi ikke forstår hvor dramatiske forandringene nedover Europa er, så gjør vi ikke det. Vi forstår det ikke. Og vi forstår ikke den desperasjonen og det raseriet som folk sliter med å finne uttrykk for gjennom de etablerte politiske kanalene. Mot slikt så kommer vitenskapens etos og en dråpe kompleksitet til kort. Og det kan fort også bli en sovepute, dette med at vi omtrent har en sånn indre begrunnelse for det vi holder på med, og et argument for å bare sysle med sitt, ikke skitne seg til med samfunnets kiv og strid. Rett etter at jeg fikk den forespørselen om å komme hit og snakke om dette temaet, så var jeg på Arne Norheim-utstillingen på Henny Jonstad-senteret. Der var det forskjellige gjenstander som var utstilt, og en av dem var en bok, et festskrift utgitt av nordiske akademikere i 1955, i anledning Thomas Manns 80-årsdag. Mann var jo en som gikk fra å dyrke det upolitiske i sin betraktning eines unpolitischen i 1918, til 12 år senere å være en slags sosialist som manet arbeiderbevegelsen i Tyskland til motstand mot nazismen. Jeg lånte den boka på biblioteket, og det er en ganske fascinerende bok som føles som den er fra en fullstendig annen tid. Men den er ikke eldre enn at både mora mi og faren min var født da den kom ut. Og den ble skrevet i en tid hvor det var knapt 10 år siden 2. verdenskrig var over, og holocaust hadde skjedd. Om vi prøver å sette det i perspektiv, så kan vi tenke oss at holocaust hadde foregått i 2004. Dette er bakteppet for denne boka. Og det er fascinerende hvordan det med største selvfølgelighet både snakker om åndsmennesker. Jeg kan love dere at på den tabula gratulatoriaen til Thomas Mann så er det ingen autodidakte malersvenner eller lesende husmødre som står oppført. Men boka snakker også med veldig stor selvfølgelighet om ansvar. Og det er klart de følte ansvar, det som de hadde vært gjennom i sin nylige historie. Men vårt ansvar er kanskje enda større, for vi har ingen gjenlevende vitner igjen snart til å fortelle om det som skjedde. Det er også noe annet som fascinerer med denne boka. Selv om den er svært høyborgelig i formen, så er det også et selvinnlysende premiss i veldig mange av bidragene der, at et sosialt demokrati har vært og vil være Europas redning fra flere redsler. Og doktor Max Tau skriver i forordet direkte henvendt til Thomas Mann, «De åpnet våre øyne for den fordeling av livets goder som er den nødvendige forutsetning for all kultur.» Og dette er etter min mening en vel så viktig lærdom å huske, for den innebærer en løsning og ikke bare en moral. Og her mener jeg at min egen faggruppe, og da sikter jeg til historikerne og ikke malerne, har et helt særlig ansvar for å holde kunnskapen ved like. Nå er det jo en forslitt klisjé at den som glemmer historien er dømt til å gjenta den, men jeg mener at det inneholder en veldig dyp sannhet. Og vi må huske at det ikke var det liberale demokratiet, men det sosiale demokratiet som var svaret på fascismen.
Vi må ikke glemme at det var et svar som mange steder kom alt for sent. Det kom i 1945 i stedet for 1935, som her i Norge. Og at det ikke holder å finne svaret i ett land. Det holder ikke å finne her i Norge, dersom det går galt der ute. Verden kommer til oss, sånn som de for eksempel gjorde i 1940. I dag så kommer verden til oss på mindre dramatiske måter, men det like fullt noen veldig store forandringer vi går gjennom som samfunn. Innvandringen fra Øst- og Sentraleuropa de siste 10 årene er historisk stor. Jeg mener at det bare kan sammenlignes med emigrasjonen fra Norge for om lag 100 år siden. Og for oss som jobber i Fellesbundet så merker vi dette her særlig godt. Over 50% av den innvandringen som har kommet fra Øst- og Sentraleuropa har vært innenfor våre fagområder. Vi organiserer og arbeider i industrien, i byggebransjen, i hotell og restaurant, i landbruket og så videre. Og det fører oss til arbeiderbevegelsen som sivilisasjonsprosjekt og de utfordringene som jeg mener at arbeidslivet står om for også her til lands i dag. Tidligere i dag så var jeg i Molde og holdt et kurs for polske, litauiske og estiske medlemmer av Fellesbundet om historie. Og jeg lyttet også en del til hva de hadde å fortelle. Og det var jo fortellinger om fagforeningsknusing, om å komme fra land der man har gått fra en helt uregulert stat under statssosialismen, til et helt uregulert marked under den markedsfundamentalismen de har nå. Og de kunne fortelle om å organisere seg under forhold som minnet mest om de forholdene jeg stod og foredro om som historie. Så det som var historie for meg var nåtid for dem, men det er også nåtid for oss andre, for dette foregår i vårt eget samfunn i dag. Selv om det har vært mange oppslag i mediene om sosial dumping, menneskehandel, arbeidsmarkedskriminalitet, om polske arbeidere som brenner inne i trangbodde hus, og så videre, så er det en utbredt følelse, både blant våre polske, litauiske og også norske medlemmer, at samfunnet ikke helt har fått med seg hva som er i ferd med å skje på arbeidsmarkedet disse årene. Noe av det som har skjedd er at arbeidskraft i flere bransjer har blitt hyllemetervare, en forbruksgjenstand, og fagbevegelsens viktigste oppgave, ifølge Edvard Bull i sitt storverk om arbeidsbevegelseshistorie, sa at fagbevegelsens viktigste oppgave var å redusere arbeidskraftens karakter av å være en vare. At det er hele mennesker det dreier seg om. På mange byggeplasser i Oslo i dag så er det ikke personalavdelingen, men innkjøpsavdelingen som svarer for over 50% av de som jobber på plassen. Og da et av de store bemanningsbyråene her i byen for en liten stund siden feiret 5-årsjubileum, så gjorde det ved å reklamere for et jubileumstilbud, der man kunne få 2 vikarer til prisen av 1. Og dette her handler jo om store omkostninger for den enkelte, men også for samfunnet vårt. Og det er kanskje særlig her, når det gjelder makroeffektene, at jeg synes alt for store deler av akademia begår en stor unnlatelsessynd. Og jeg synes det finnes en bekymringsfull høy grad av uvitenhet om det norske arbeidslivet i akademia, og kanskje særlig om fagbevegelsen. Ifølge Knut Kjeldstad i et intervju jeg fant med han, så har han sett på emnevalgene til alle de vitenskapelige ansatte i relevante fag ved Universitetet i Oslo, og han fant 5-6 mennesker som holdt på med arbeidsliv og fagbevegelse. Da mistenker jeg at Fanny nevnte 2 av de navnene, nemlig Holden og Mone. Kjeldstad synes at vi må spørre mer om hva slags samfunnsliv og hva slags arbeidsliv vi kommer til å ha fremover. Rune Slagstad var inne på noe av det samme, da han i forbindelse med et annet tidsskrifts 25-årsjubileum, nemlig tidsskriftet Katrine er redaktør for, tok opp problemstillingen som Christopher Lash drøftet i The Revolt of the Elites and the Betrayal of Democracy. Slagstad mente at kritikken som Lash framfører mot den økonomiske eliten like i høy grad kan framføres mot den akademiske eliten, og spurte om vi har befestet en akademisk snobisme med mer eller mindre klær til distanse til et middelmådig, medialt massesamfunn som vi anser oss for gode for. Det kan være at det stemmer, det er ikke jeg i kraft til å bedømme. Men jeg er i hvert fall sikker at med den manglende interessen som finnes for arbeidslivet, det er et problem for partene i arbeidslivet. Og da tenker jeg også på de organiserte arbeidsgiverne her til lands. Men det er også et problem for akademia selv. For hvordan skal man kunne forstå Norge, og hvordan skal man kunne sammenligne Norge med andre land, dersom man ikke har i hvert fall en grunnleggende forståelse av de institusjonelle forutsetningene for arbeids- og samfunnsliv her til lands. Det fører rett og slett til dårlig tenkning å være så uinteressert i arbeidslivet som norsk akademia er. Og er det én samfunnsplikt jeg er sikker på at akademia har, så er det å bestrebe seg på å tenke best mulig.
Dette ansvaret blir jo ikke mindre at vi etter hvert har fått en lei uvane her til lands med å opprette tenketanker. Jeg har jo alltid ment at tenkningen den blir best når den henger sammen med praksis, i hvert fall når det kommer til politisk tenkning. Og etter å ha vært med på en del landsmøter og LO-kongresser, så vil jeg nok si at et landsmøte i Fellesforbundet eller en LO-kongress er noe av det mest lærerike og nyttig man kan være deltaker i. Og det er ikke på tross av, men fordi det består av vanlige mennesker som sammen prøver å finne svært jordnære, praktiske og ikke minst realistiske løsninger på praktiske problemer. Nå er det likevel mange måter å lære seg kritisk tenkning på, og en av dem er jo å tilegne seg vitenskapens etos og metode. Ikke ta sannheter for gitt, reflektere over et eget ståsted, søke sannheten, som Torbjørn sa. Hvor vi tenketanker opererer etter slike normer, det vet ikke jeg, men jeg mistenker at de ofte kan ha oppmerksomheten rettet andre steder. Nå sitter jeg på noen sånne usedvanlige, tåpelige Civita-sitater som jeg gjerne skulle sitert, men det ser jeg at jeg ikke har tid til. Men de hadde illustrert dette på utmerket vis. Men nå er det ikke, altså, det er ikke nødvendigvis et problem at tenketankene fyller mer i offentligheten, men jeg mener at det gir andre kunnskapsproduserende miljøer et ekstra stort ansvar for ikke å abdisere fra samfunnsdebatten. De gir akademikere et ekstra stort ansvar for å bidra med sin faglighet, og de gir fagbevegelsen et ansvar for å bidra med sin. Og de gir dem begge et ansvar for å anerkjenne hverandres kunnskap som kunnskap. Og det gjelder begge veier, for det har vært et alt for utbredt akademikers skepsis, også i fagbevegelsen og i arbeiderbevegelsen. Så for å gå inn for landing, jeg tror det er viktig å forstå at det man gjør og ikke gjør betyr noe. Jeg tror det er viktig å være på vakt mot særinteresser, som når Institutt for kulturstudier gir reklamebransjeforeningen kurs i kulturforståelse, så bør det veies opp mot å tjene andre interesser som det ikke står like effektiv kjøpekraft bak. Og så tror jeg også det er viktig at man ikke forveksler den type særinteresser med de interessene som for eksempel LO-fellesskapet representerer. Jo, det stemmer at LO er en interesseorganisasjon, men i hvert fall siden 30-tallet så har vi hatt et samfunnsprosjekt. Vi representerer såpass breie grupper i det norske samfunnet innenfor alle aldersgrupper, begge kjønn, mange yrkeskategorier, at det er et samfunnsprosjekt i veldig mye av det LO foretar seg. Og om du ser på kravene til Fellesforbundet i dette tariffoppgjøret, som det nå har blitt brudd på, som det er mekling hos as we speak, så dreier det i seg dels om pensjon, men alle de viktigste kravene til blant annet byggdelegasjonen som jeg kom fra, så dreier de seg om høyere minstelønn for de lavest lønna, det vil ofte si uorganiserte utenlandske arbeidere, språkopplæring for arbeidsinnvandrere, en bedre allmenngjøringsordning som skal sikre et lønnsgulv i flere bransjer utenfor Fellesforbundet. Vi har stort sett allmenngjort der vi trenger å gjøre det selv, men vi fremmer det i forståelse at det trengs andre steder i arbeidslivet. Og det skal også gjøre det lettere for arbeidsinnvandrere å få fagbrev i Norge og få realkompetansevurdering. Motparten vår derimot slåss for at det skal gjøres unntak fra likebehandlingsprinsippet for innleide arbeidere. Så oppsummert, som akademiker, jeg synes man skal være interessert i virkeligheten, være åpen for erfaringer og kunnskap som er ervervet annensteds og på annet vis. Ikke tenk at dere er eller bør være hevet over politikken, bli med i politiske partier, organiser dere i LO-forbund, bruk det samfunnet har gitt dere anledning til å lære i samfunnet. Vær både samfunnsborgere og akademikere. Og ikke skam dere over kunnskapen, sånn noen vil ha akademikere til å gjøre, men bli heller ikke Erasmus Montanuser. Som akademiker så har man en helt unik selvstendighet og frihet som er få andre forunt. Det kan man se som en belønning i seg selv, men innebærer også en stor forpliktelse. Og den kan oppsummeres sånn. Ikke bruk åndsfriheten til å bli åndsfjerne. Takk for meg.